Hardangervidda. Vakkert, vill og naken for skog. En fantastisk naturperle. Dette er en av Norges nasjonalparker. Denne norske naturskatten har blitt min egen skatt. Og som sølv må pusses fra tid til annen for å skinne i sin rette glans, slik ønsker jeg å børste støv av gamle minner fra fjellturer og besøke vidda enda en gang. Jeg skal på skattejakt. Det er senga som jeg har bygd. Her kunne de sitte og speide etter regn. Å krysse vidda er en gammel tradisjon. Lenge før det fantes bilvei over Haukeli og Riksvei 7 over Hardangervidda, krysset mennesker dette ville landskapet enten til fots eller med hester. Fra fjorden i vest går de gamle stiene opp skrentene og innover i fjellet. Stien jeg vandrer på heter Store Nordmannsslepa. Den strekker seg fra Lofthus opp Munketrappene og helt ned mot Kongsberg. Dette var riksveien over fjellet i gamle dager. Man reiste ofte i større grupper med hester, fe og annet gods som kunne selges på markedene østpå. Slepe betyr spor, og siden jeg forlot Kinsøelva, følger jeg sporet opp Myrtakleiv og ned til Opersjåvannet, og den elskede dalen min. Der ble min nysgjerrighet vekket for dette ville fjellandet. Hardt Teigen! I sollys i dag. Kanskje er det noen andre som prøver å nå toppen i dag. Jeg har en liten topp å nå her før det går ned mot den lille dalen min på øversida av Lofthus. Det er målet. Jeg lengter etter dalen min. Dagen ble lang, og Myrtakleiv var brattere og lengre enn jeg husket. Men når jeg ser dalen min bade i kveldssol, er alt strev glemt. Friluftsmannen i meg kommer hjem igjen for å tilbringe natten her. Dagen kunne ikke endt bedre enn dette. Jo, forresten, det kan den. Jeg har en flott ørret i sekken som skal stekes til kvelds. Thank you.
den ørreten, den blir nattmat. Joho! Fantastisk utsikt. På hvert skritt jeg går minnes jeg ting jeg har opplevd her. Her er mitt fødested som norsk friluftsmann. Og naturen rundt meg skinner i glansen av solen som den fineste skatten. Dette er min skatt, men jeg deler den så gjerne med alle andre. Gud ga den til oss mennesker for at vi skal ha glede av den. Jeg er fylt av dyp takknemlighet til ham som har skapt alt dette. Vuggen min! Jeg må se litt på vuggen min. Min aller første teltplass på Hardangervidda. Da fikk jeg min første fjellørret. Det er året etter friluftslivet. Det er jo ikke sånn hverdagen er. Hverdagen er jobb og forpliktelser. Det er ingenting gærent i det. Familie, kone og barn. Gjør noe godt for dem. Så lenge jeg har muligheten til å ta meg en uke på fjellet, leve friluftslivet, så ønsker jeg å gjøre det. Styrke kropp og sjel. Og gi vonde knær. Ja, ja, det kan gjøre jobben også. Noen vondter må man ha. Sånn er livet. Nærmer meg kanten. Ikke langt igjen nå. Går det 1000 meter ned. Thank you.
vandring gjennom Vestvidda går mot slutten. Nede ved fjorden skimte jeg husene fra lofthus. Dette blir en lang tur ned. Jeg må bare tenke på ett skritt om gangen. Har jeg kommet meg ned til lofthus med et vondt kne, så klarer jeg noen dager til på Sørvidda. Jeg starter ved Songavannet og skal bevege meg nordøstover. Det blir spennende å oppdage et nytt terreng. Etter all trasking på stein er det deilig å gå på gress, og jeg hiver inn med bær langs veien. Jeg har hatt kontakt med en reinsdyrjeger noen dager før turen min og spurte hvor jeg kan oppleve villrein. Vestvidda er det lite dyr, men sør for Kvenne er sjansene gode for tida, sa han. Jeg har en løs avtale om å møte ham på jakthytta han leier. Han kommer seg inn med båt, og noen flere av jaktlaget hans skal flys inn med helikopter. Men jeg tar de 25 kilometer luftvei til fots. Jeg vet at mye av veien er uten stier, og det pirrer min nysgjerrighet. Vakre kveldstund. Og vinden har løyet. Og finne en fin pausestein. Slipper å ta av meg sekken. Kan bare sette meg ned. I dag gjelder det å bruke kart og kompass. Dette er umerkede stier her, noen få stier. Og ellers så er det villmark. Akkurat her nede så er det jo forholdsvis grei sikt fortsatt. Men kommer jeg høyere opp i fjellet, så er det garantert tåke. Etter mange års bruk har sekken min begynt å ta inn vann. Jeg kjøpte derfor et tynt regntrekk. Da får jeg kanskje brukt sekken i 10 år til, før jeg må sy en ny. Jeg fant noen dype spor i myra. Så jeg trodde at det var reinsdyr, men nå ser jeg at det har vært hest. Her på stien ser man det tydelig. Her er det én hop. Og her kommer neste. Det skjærer i hjertet å komme over så mye molte, og jeg er mett i magen. Men etter planen kommer jeg hit igjen om 3 dager. Jeg har tatt med et stort spann som jeg kan fylle opp. Da får jeg de med meg hjem om ingen har forsynt seg i mellomtida. Her har vi rimsopp. Rimsopp er skikkelig god matsopp. Jeg tar de minste eksemplarer. Stilkene på dem er nesten som asperges. Luksusmat.
jakthytte, vet du. Det ser jo koselig ut, dette. Det står at jeg kan leie denne hytta. Og hva skal jeg sitte her? Jeg har så vidt dagen og så vidt begynt. Skal sitte her resten av dagen på en hytte? Nei, jeg skal ut igjen, jeg. Første gang vinner en løya. Jeg er inne i et skar. Det er fjell knaus på begge sider. Men jeg ser jo ingenting. Jeg må nok finne meg et sånt sted til å slå opp telt i dag. Krysset en bekk da det siste merket for stien forsvant. Fra nå av må jeg stole på mine kart- og kompassferdigheter. Jeg vet at jeg må rundt et lite vann før jeg kommer til Meinsvatnet som skal være målet mitt. Jeg treffer riktig nok på vannet, men når det begynner å renne er det noe som er fryktelig galt. Dette er en bred elv, og når jeg har krysset den og veien nordover ble sperret av et fjell må jeg prøve å gå rundt fjellet. Jeg har gått meg vill. Helt lost i tåken. Herre, nå må du hjelpe meg. Vis meg veien i denne tåken. Da stopper jeg opp og ser på kartet en gang til. Det er jo to bekker som er tegnet inn der. Da gir det hele mening. Tilbake til bekken altså, og ny kurs derfra. Jeg har rotet rundt i tåken til ingen nytte. Magen skriker, og jeg er kjempesliten. Jeg setter min lit til deg, Herre. Jeg sier, du er min Gud. I din hånd er mine tider. For jeg gikk vill, men du ledet meg på den rette stien. Du som sier, jeg er veien, sannheten og livet. Da blir det rimsopp med betasuppe. Klokka er ikke så sent da, men jeg har gitt meg for dagen. Det blåser og det regner og det står på. Det har gått meg vill en times tid også.
Helt håpløs over med tjukke tåken. Men jeg fant tilbake til sporet. Det var bra. Så jeg kom fram dit jeg skulle. I dag håper jeg får se villrein. Jeg vet ikke hvor gode sjansene mine er for å se noen. Derfor prøver jeg å møte Kjell Wam, som er jeger og naturfotograf. Gjennom viltkamera samler han også informasjon om antall dyr i flokken og helsetilstand som kan bidra til riktig forvaltning i dette området. Hva er sjansen for å se dyra her i dag? Den er ganske stor nå. Hallo Kjell. Da sier jeg tusen takk for laget. Yes. Jeg er både fornøyd og skuffet samtidig. Å møte Kjell og jaktlaget hans var fint, og jeg satte stor pris på selskap etter de ensomme dagene i fjellet. Men reinsdyr fikk jeg ikke se så mye til. Nei, jeg kan ikke vende tilbake til teltet nå. Jeg har følelsen at det er noe jeg har gått glipp av her.